Som medlem av NATO og FN-alliansen bidrar norske militærstyrker til mange operasjoner i utlandet. Og spesielt har innsatsen i Afghanistan fått stor oppmerksomhet i media. Dette er spesialkommandoens egne bilder fra hemmelige operasjoner i utlandet. Her ser vi spesialtrente elitesoldater som risikerer livene sine på hemmelige oppdrag bak fiendens linjer. Dette er håndplukkede menn med en enestående fysisk og mental styrke. De går gjennom et av de hardeste treningsoppleggene i verden for å kunne løse oppdrag i alt fra tropisk jungel til arktiske strøk. Men hvem er egentlig disse mennene? Hvordan blir man spesialsoldat? For første gang kan vi gi et unikt innblikk i den til nå hemmelige opptaksprosessen hos Forsvarets spesialkommando på Rena. Da er vi på vei til Rena leir, som er den viktigste leiren på Østlandet, for å besøke spesialstyrkene. Vi har nemlig fått unik tilgang til fallskjermjegertroppen som holder hus her oppe. Så nå får vi se hva som venter oss bak portene. Hei, jeg er fra Insider. Jeg har en avtale med fallskjermjegertroppen. Ja. Skal du bare fortsette rett frem? Ok. Da er det sånn at spesialstyrkene de har en egen leir innenfor den vanlige leiren. Så er det dobbelt sikring, ekstra hemmelighold når det gjelder fallskjermjegerne. Hei, hei. Hei. God dag og velkommen til Rena leir og Forsvarets spesialkommando. Ja, takk for det. Ja. Det er det jeg skal møte. Det er meg du skal møte. Ja. Etter Ole Vidar. Ja. Blir bare kalt for Kråka. Kråka, ja. Ok. Ja. Det skal jeg klare å huske. Ja, bra. Nå skal dere få være på noe ganske spesielt. Det er første gangen at noen har kommet så tett inn på opptaket til fallskjermjegertroppen og den videre utdanningen. Opptaket finner sted på et avsperret område inne i Rena militærleir. Til daglig trener det et ukjent antall spesialsoldater her inne, og deres identitet holdes skjult for å beskytte dem og deres familie. For mange er fallskjermjegeropptaket det første steget på veien mot å bli en del av de norske spesialstyrkene. Jeg skal bli fallskjermjeger! Jeg blir aldri sliten! Jeg blir aldri sliten! Dette er folk som frivillig har søkt seg til opptak i håp om å bli en del av spesialstyrkene. Over 1000 håpefulle søkte seg til fallskjermjegertroppen, men etter 3 uker med harde fysiske prøvelser står kun 24 menn igjen før siste delen av opptaket. Den avgjørende opptaksøvelsen, populært kalt Helvetesuka. De gutta som står igjen nå er de beste av de beste. Nå skal de over i opptaksuka. Der er det mange som kommer til å falle ifra. Vi skal nå teste fysisk og psykisk hva de duger til, for å kunne oppleve det, hvordan de er når de er slitne og trøtte. Det er da vi får et riktig bilde av hvordan de egentlig er. Ja, jeg ser for meg en gang å klare et opptak her, og så komme inn i troppen forhåpentligvis. Det er en stor drøm det, og kanskje gå enda videre også, og bli, ta dette som en yrkesvei. Det er ganske høy terskel for å prøve å komme hit. Jeg kan ikke se for meg at jeg kan gi meg noen gang. Å bli fallskjermjeger, det står høyt på lista, og jeg gir meg ikke.
De 24 rekruttene skal nå bevise for befalet at de fortjener en plass blant de aller fremste spesialsoldatene i verden. Det er dag 1 av opptaksøvelsen. Dette skal bli den hardeste prøvelsen i disse unge mennenes liv. Jeg høy i bærestilling. Bruker selv videokamera for å dokumentere øvelsene. Alle disse bærestillingene, gange, jogg, løping, det tilpasses avhengig av hvor god tid vi har og hvilket tempo vi har nødt til å holde. Sett i mars. Dagen begynner med å løfte en båt på over 150 kilo ut i vannet. Sett i mars. Og jeg savner 8 mann. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Opp i båten. Hvorfor er ikke dere inne under båten og i skjul under den? Det er mange som, når de hører om fallskjermjeger, så tenker de også mye fallskjerm. Men det er jo vel så mye vann, det vi driver med. Derfor så kjører vi en del vanntester på opptaket. Det er for å kunne se hvordan vannfølelsen til den enkelte er. Jeg heter Torstein Gundersen. Jeg er nå midt i fallskjermjegeropptaket. Jeg trente der i 9 måneder og har store planer om å fullføre. Så det blir morsomt å se hvordan det går videre. Så legger du med børsa over. La opp til vannet med kroppen. Aspirantene er under konstant vurdering. Hvert år er det noen som bukker under for presset eller sendes hjem av befalet. De setter stadig på nye prøvelser, og de får kun minimalt med mat og hvile. Uten pause må aspirantene legge i marsj med gevær og 45 kilos oppakning. Det kan jo hende, i verste tilfelle, at en spesialjeger på skarpe oppdrag i for eksempel Afghanistan må kunne tilbakelegge 4-5 mil på en dagsmarsj. Og da kan vi ikke ha folk som ikke klarer å gå langt. Det går ikke. Men det handler ikke bare om å gå langt. Ferdig! Gå! Spesialsoldatene må kunne bære med seg ammunisjon og utstyr under skarpe oppdrag langt fra sivilisasjonen. Aspirantene testes derfor etter ekstreme krav på både utholdenhet og styrke. På enkelte så kan kanskje dette her virke rart hvordan vi har satt sammen øvelsene og hvordan de ser ut. Det kan virke meningsløst, men dette her er øvelser som har blitt gjennomført helt tilbake på 60-åra, som er godt utprøvd, og vi får det vi vil ha ut av øvelsen. Somebody have the head. Yes, 277. Take your arms forward and down. More. There you go. Her kan det jo komme opp enkelte konflikter og så videre, spesielt når det også blir tungt. Noen er slitne og har kortere lunte enn andre, og det er altså noe vi er ute etter å se på da, hos kandidatene. Kom igjen, nå er kjapt. Nå må jeg bli gutta. Au, det står på skulderen min. Nå må ta imot her, gutta. Hei, gutta. Gutta, nå må ta imot her da. Gutta! Gutta, hjelp oss. Hallo. Og det er en av de tingene vi måler her oppe, med å se på hvordan enkelte styrer, og hvordan de også oppfatter å bli styrt. For det er også viktig.
Det går ikke. Sorry. Fikk et poeng. Det nærmer seg midnatt i Rena militærleir, og gutta tilbringer nettene under hver sin presenning i skogen. I nattens test er mennene delt inn i makkerpar, og en må til enhver tid være våken i tilfelle angrep. Gjennom hele natten overvåker befalet hvem av aspirantene som klarer testen. Oi! Du sov ikke du nå? Hæ? Jeg bare lå og tenkte. Lå og tenkte? Jeg burde... Så du sov ikke? Jeg burde hatt øya oppe. Du sov ikke? Nei. Ikke i det hele tatt? Jeg sov ikke. Hva gjorde du da? Jeg lå og tenkte med øya igjen. Kontroll på vakta di. Har du kontroll på vakta di? Jeg hadde det for en liten stund siden. Nå da? Nå er det kontroll, ja. Hva gjorde du nå? Duppa. Duppa du? Ja, ikke bra. Etter så harde fysiske anstrengelser er det nesten umulig å holde seg våken. Men dette er bare begynnelsen på de ekstreme utfordringene som venter. Hopp! Kaptein! Nei, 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 nei! Heftig. Vi er med på opptaksprøven til spesialstyrken i Forsvaret. 24 aspiranter kjemper om en plass i fallskjermjegertroppen. Soldatene har nettopp gjennomført en test i vakthold og sovet minimalt. Alle skal ha 2 fulle vannflasker. Det er meget viktig. Tar dere begge armene framover! Tross de ekstreme fysiske og psykiske prøvelsene er mangelen på mat og søvn den største utfordringen. Heftig. Gjennomsnittlig mister soldatene 7-9 kilo hver i løpet av uka. Alt de får å spise er små poser med nøtter som må fordeles ut over dagene. Men du har vel glemt å være sulten nå, var det ikke det? Det var vel kommet frem til det nå. Jeg har glemt å være sulten, faktisk. Ja, er ikke det fint da? Jo, det var det. Bortsett fra at man er litt i ørska til tid. Når er det du tror opptaket er ferdig, ja? Jeg har ikke peiling, jeg orker ikke å tenke på det. Soldatene er tilbake ved leiren, og de skal nå i gang med ulike mentale øvelser. Flere er desillusjonerte og utmattede etter flere dager uten mat og hvile. Nå skal vi gjennomføre en test i skytterhuset som går på evnen til å håndtere stress under tidspress, og også hva de har lært under opptaket, for å se om de også kan ta til seg læring. Det begynner med memorering av 10 gjenstander som de må huske gjennom hele øvelsen.
Du har 1 minutt på å memorere de gjenstandene som du greier. Venstre. Løp. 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 Foran deg har du et våpen. Du har nå 1 minutt på å gi meg tennstempelet. Sett i gang. Dette er basiskunnskaper som alle sammen bør kunne, og hensikten er å se hvordan tidspresset påvirker ferdighetene. Hei. Ned på knær. Vi er interessert i nå å se på enkelte kandidater som utmerker seg på en eller annen retning, for å få bekreftet det vi tror om kandidaten. Om dette er en som er inn eller ut av opptaket. Vi er midt i opptaket, og en av aspirantene har gitt seg. Resten av gjengen skal videre på nye øvelser, og dagen begynner i det 12 meter høye hoppetårnet. Kom igjen, kjør på videre. Fallskjermrekrutt 140 Grimstad. Ber om å få lov til å hoppe ut fra hopptårnet til Hærens jegerkommando. Meld opp! Kaptein! Fallskjermjegerrekrutt. Når du melder deg. Fallskjermhopperekrutt. Korrekt stilling. Kaptein, fallskjermhopperekrutt 140 Grimstad. Ber om tillatelse til å... Prøve hoppetårnet. Utteste hoppetårnet. Fallskjermhopperekrutt ber om å få teste hoppetårnet. Ingen har gjennomført øvelsen før de har avmeldt på korrekt måte og fått tillatelse til å gjennomføre hoppet. På tross av kraftige forstyrrelser fra befalet, må de kunne handle og kommunisere korrekt. Hva er du her for noe? Fallskjermjegeraspirant. Ja, hvorfor sier du ikke det da? Meld opp! Fallskjermhopperekrutt. Fallskjermjegerrekrutt. Nei, fallskjermhopperekrutt. Ikke baller i tårnet, det var jeg som baller her. Da må du få avslutta dette nå. Utføre Det går mye rare lyder gjennom hodet ditt, det må du bare ignorere. Ber om avmelding. Meld opp! Ber om å avføre. Fallskjermjegeraspirant 140 Grimstad ber om tillatelse til å gjennomføre hoppetårnet. Forsvarets spesialkommando sitt tårnhopp. Ikke et opptaksprøve du skal på? Dere fortsetter å hviske. Få den mannen bort fra tårnet mitt. Som fallskjermjeger kan du aldri nøle. Det er essensielt å kunne reagere på et øyeblikksvarsel. Hopp! Kaptein, fallskjermjegeraspirant 251 Sunde ber om tillatelse til å utføre Forsvarets spesialkommandos opptaksprøver i tårnhopp. Go! Hopp! Kaptein, fallskjermjegeraspirant 151 Hamstad. Anmoder om tillatelse til å gjennomføre FSK Hoyalkås opptakstest i vannhopp. Ikke en opptakstest, nei. Kaptein, fallskjermjegeraspirant 151 Hamstad anmoder om tillatelse til å gjennomføre FSK Hoyalkås opptaksprøver i vannhopp. Sterke fingre du, Hamstad. Prøve, da. Hvor lenge tror du kan henge der nå? Ikke så mye lenger. Du må ikke dette ned, vet du. Tror du har fått tillatelse? Kaptein, fallskjermjegeraspirant 151 Hamstad anmoder om tillatelse til å gjennomføre FSK Hoyalkås opptaksprøve i vannhopp. Må jeg opp igjen? Fikk du tillatelse? Nei, men jeg sa ikke riktig. Nei, men. Du bare reiser deg rett opp nå, blir ikke det bra?
Pass på at du får ting på rett sted nå. Hvordan melder du deg korrekt? Heng der til, litt til. Nei, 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 nei! Hvor skal du nå, 186? Fikk du godkjenning? Fikk du tillatelse da? Jeg rakk ikke. Du rakk ikke, nei. Og da er du fornøyd? Ja. Er du det? Nei, jeg burde fått tillatelse først. Ja, jeg synes i hvert fall det. Vil du jeg skal prøve på nytt? Hva vil du? Ja. Da skjønner jeg ikke hvorfor du har ansiktet denne veien. Senere på dagen må aspirantene gjennom nok en krevende mentaløvelse. Nå er det tilvenningssprenging. Nå skal det testes litt med psyken her på folk. Og så er det en øvelse hvor vi også får sett litt på stressmestring. En sprengningsekspert avfyrer 5 kilo TNT 3 meter fra soldatenes hode. En vesentlig del av øvelsen er at soldatene aldri vet når det smeller. Skal du bli fallskjermjeger, eller skal du ligge og sove? Kom igjen! Det er altså ikke plass til alle sammen. Vi er med på fallskjermjegeropptaket, der 24 unge menn kjemper om en plass i troppen. Soldatene ligger klare i sprengningsgropa og venter på at 5 kilo TNT skal avfyres nær hodene deres. Nå skal det testes litt med psyken her på folk. Og så er det en øvelse hvor vi også får sett litt på stressmestring. De tror at de presterer en viss grad psykisk og fysisk, mens det reelle er at de tåler mye mer enn de faktisk gjør da. Det verste? Jeg tror det verste er lite søvn. Det er det som liksom er hele tiden trett, og i går begynte jeg da jeg skulle våkne på post. I går natt begynte jeg å jeg våknet ikke helt, så jeg sto og var våken da, men jeg begynte å se ting og var bare helt, begynte å bli forvirret og litt småredd og... Så går det med 1, 2, 3. Jeg er sliten, men det kommer seg. Du er litt trøtt av og til, du? Ja, jeg er litt trøtt, men ikke det er lov. Tror du at du kommer til å sovne i kveld da? Sovne på vakt? Nei, det håper jeg ikke. Tror du at det er en sjanse for deg? Jeg er en viss sannsynlighet for det, ja, men jeg skal gjøre det så jeg er med makt for å ikke gjøre det. For du sovna på den andre natta, vet du. Da drev jeg og pratet med deg. Ja. Husker du det? Ja. Så du skal ikke gjøre det igjen? Ikke planen det. Soldatene får raskt en ny oppgave i Sandhaugen, og nok en gang er det styrken som skal testes. Det dere skal gjøre her, det er jo bare å vandre opp.
Den høyden her. Makka som blir bært opp, skal ikke være i bakken under noen omstendighet. Alle i laget skal bæres opp. Forrige gruppe greide 18 poeng. Se om dere greier å slå det. Dette er en ekstremt tung øvelse. Jeg kommer til å kjenne det godt. Dere får ikke poeng ved å stå og prate. Dere må handle. Det er noen her som blir stående litt slappe og bare stå og se på, mens andre virkelig tar tak og handler. Så det er det vi er ute etter å se her nå. Kom igjen. Korte bestemte steg. Ja, begge godkjent. Som dere ser her nå, så begynner de å bli rimelig kjørt. Vi ønsker å se at de kan ta ut det siste og virkelig klare å kjøre seg ned i bakken. Samtidig som vi også ser hvordan de samarbeider. Hvor mange runder er gjennomført? 33. Det laget her klarte 33 gjennomføringer. Forrige lag klarte 19. Så de her har virkelig fått opp dampen da. Da har dere 33 poeng. Nå må dere huske på at det er konstant motbakke på tur opp igjen. Så nå må dere kjappe på. Nå skal de videre opp på en ny post, så jeg foreslår at vi følger etter for å se hva som skjer der oppe. Kom on, let's go! Soldatene går inn i sin siste natt i opptaksøvelsen. De vet ikke hvor lang tid som gjenstår. Formen er fin, den er veldig våt og sandet akkurat nå. Går jo opp og ned. For en halvtime siden var jeg skikkelig langt nede, og så nå skal vi sette oss inn i varm bil og kose oss noen minutter, og så er det opp igjen, og så er det langt ned igjen, og så opp igjen. Så det er sånn det går. Nå er det veldig kort igjen, tror jeg, håper jeg. Det de tror skal være en velfortjent biltur tilbake til leirplassen, utvikler seg snart til enda et nytt mareritt. Soldatene må ut og dytte bilen de 8 kilometerne hjem til leiren. Hei gutta, nå kommer det en skikkelig bakke. Vi må få fart på bilen. Ok, kan du dytte inn skuldrene? 1, 2, 3, kom igjen! Ikke lang rippe. 1, 2 og 3. Ja da. 1, 2. 1, 2. Jeg kommer alle dit til. Befalet bruker også håndbrekke for å gjøre hjemturen ekstra tung. Da begynner det å bli sent. Vi er gått ut på natta. Gutta begynner å bli slitne. Det har vært en lang dag, og nå skal de over og slå leir. Det kommer til å bli lite søvn. De som får søvn nå, de er de som sovner på vakt, og det er ikke bra. Du må ikke sovne. Det skal jeg ikke. Nå skal jeg ta kvelden, så får de holde seg våkne. Soldatene har nesten ikke sovet på 6 døgn, og igjen er ordren å holde seg våken og på vakt. Hei. Er ikke du på vakt? Sover du? Nei. Ikke det helt tatt? Hva er det du gjorde nå? Hva gjør du? Ja. Hva da? Hva gjorde du akkurat da? Hva? Åssen holdt du vakt? Hva sånn er det her? Hadde du kontroll? Ja, kontroll. Våpengruppe. Så du at jeg kom da?
Jeg fikk faktisk ikke med deg at du kom. Skal være helt ærlig. Hallo? Sitter du på vakt? Sover du? Du har lyst til å bli fallskjermjeger? Se på meg. Hvor sover du på vakta? Flere er så slitne at de sovner stående. Tar jeg hetta. Og balklava. Hva er det du driver på med? Jeg var midt i en operasjon. Tenkepause. Sto du og sov? Det gjør jeg ikke. Hadde du kontroll på fiendene? Ikke siste minuttet der. Var det ikke du som sov i stad? Jo. Alarm! Alle mann i stilling! I løpet av natten slår befalet gjentatte ganger alarm for å teste beredskapen. Hvor er makkeren din da? Jeg holder på å komme ut av teltet. Gjør den det? Ser ikke sånn ut. Han ligger jo og snorker. 266. Det er alarm. Og du trenger ikke å viske til henne når du skal få henne opp. Da er det fullt trøkk. Kom deg opp, det er alarm. Det er alarm! Skal du bli fallskjermjeger, eller skal du ligge og sove? Fallskjermjeger. Ja, da må du reagere, da. Lag 3, anmelder. Lag 3, melder 6 mann alle. Takk. Anmelder. Lag 1 stiller 5 mann, 6 mann alle. 1 mann uvisst. Hva gjør vi med han? 266 holder på å kløpe seg. 266 holder på å kløpe seg. Jeg er skuffa. Det her er ingen speiderleir. Det er det stikker litt. Og så å legge oss på rygg og sove. Det her er et fallskjermjegeropptak. Du har skjønt det nå? Full skjerpings. Da er det tilbake. 1 mann på vakt. Og 1 mann hvilende. Skjønt? Skjønt. Sett i marsj. Alarm! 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 3 minutter til vi skal stå ferdig oppstilt på flyplassen. Et godt råd da er å begynne å gire opp og sette i marsj. Aspirantene blir bedt om å pakke sekkene sine og løpe tilbake til leiren. Det vil være personell som løper med dere hvis dere har behov for assistanse. Hvis dere får problemer underveis, så må dere bare rope på hjelp. Så kommer noen og hjelper dere. Er det spørsmål? Ja. Spørsmål restaurant 253 Syslak. Distanse. Det får du se. Kommer dere til å kjenne deg igjen. Dette er den siste ultimate testen. Med full oppakning skal soldatene springmarsje nesten 1 mil. Ofte bryter noen sammen på veien. Gjør de det, er de ute av opptaket.
Kom igjen. Gutter, kom igjen, ta sekken nå. Ja, opp med sekken på nå. Kom igjen, 1, 2, 3. Kom med sekken. Spring fremover igjen, kom igjen. Jeg vet du klarer det her. Kom igjen! Syv dager med blodslit over, og 23 gutter har gjennomført hele opptaksprøven. Jeg sa jeg skulle klare det, jeg klarte det. Du greide det. Jeg greide det. Nå skal skjebnen deres forsegles. Hvem har det som skal til? Det tid for utvelgelse. Nå kommer jo den vanskelige jobben for oss å begynne å gå gjennom alle papirene vi har og dokumentasjon for å se hvem som virkelig har det som vi leser etter. Det nå vi skal ha opptaksrådet. Nå har det som instruktørene sagt sine ord, og nå skal vi i opptaksrådet sammen med lege og psykolog avgjøre hvem som kommer gjennom det trangeste nåløyet. Opptaksrådet samlet for å vurdere hvordan hver og en har klart seg gjennom uka. Nå skal det hele avgjøres. Det viktigste jo kanskje det å kunne, du må ha en fysisk grunnstamme, og så må du også da ha evnen til å samarbeide, kunne ta ut det siste når det virkelig gjelder, så må du ha gode holdninger. Og hvis du ikke har det, så faller alt igjennom til slutt. Soldatene deles i 2 grupper og sendes hvert til sitt rom for den endelige kunngjøringen. Går det bare inn der som det står Kosovo på døra. Ok. Nestemann. Går bare rett fram. Greit. Da vi gjort våres i opptaksrådet. Det et spesielt år i år. Første gang det satt et tak på antall folk som vi kan ha i troppen. Det altså ikke plass til alle sammen. Og det gjør at noen må gå og skuffe hjem. Dere har slitt gjennom flere uker nå. Og det en tung beskjed å gi til de som ikke kommer inn. Men det heldigvis ikke min jobb, for jeg kan si gratulerer og velkommen i Farsmeier-troppen.
Og jeg måtte beklage at dere kommer ikke opp i Fallskjermjegertroppen. Vi har våre krav, og dere nådde ikke opp i konkurransen. Kommer til å våkne med det største smilet om munnen i morgen. Det er ingen tvil. Og en god sjokoladebil. Det er vår oppgave nå å gjøre dem til så gode krigere som mulig. For det er det de faktisk skal bli. Årets fallskjermjegertropp er plukket ut. Neste uke får du se hvordan de trenes til å bli krigere. Insider er slutt for i kveld. Vi ses neste uke. Jeg blir skutt! Jeg blir truffet! Dere har lært også det om å finne ordentlige dekninger, så det her burde dere kunne. Dere er ikke så i koma. Senker du børsene dine? Nei!